Hei, hva skjer da? Bam! Spark! Au! Står du i veien, tramper jeg ned. Gidder du å be de her om å gå? Jeg? Jeg eier ikke stedet, og gjorde jeg det, hadde jeg pusset opp alt og begynt med deg. Wow! Jenter, kom hit. Jeg er ikke farmor. Jeg er beinknuseren 16. De første 15 beinknuserne har jeg tatt meg av. Kaller dere det å spille? Jeg har sett bedre komboer på førskolen. Jeg kaster bort tiden på dere tapere. Så, hva syns dere? Festløve eller ungdommelig hipster? Farmor, du ruler uansett hva du har på deg. Gjett hvem som nettopp ble invitert til sin første musikkfestival! Jeg skal gi dere et hint. Det er ikke Gamlesen. Men hvis du bestemmer deg for å gjøre det, bør det være fordi du vil det. Ikke fordi du syns du må. Det hadde vært sjukt pinlig! For mer som dette, følg med på Disney Channel!